Så skal vi se litt på produktene våre. Vi har jo denne familien, som dere nå kan se, som er hovedproduktgruppen vår. Og i de her så finnes det mange varianter igjen. Så vi skal først se litt på røyksugerne. Der har vi de som er for fast brensel, som er fra 9 til 16 i RS-utgavene. Og da husker vi at de skal være på skorsteiner som når over mønet, og kun ett løp i skorstein. Inntil 250 grader. Hvis du har rehabilitert en skorstein, og du har fått et litt trangt løp, vi har bl.a. nå et borettslag i Trondheim som har rehabilitert og har 5-6 ildsted på hver skorstein, og fått ned et for trangt løp. De har fått ned et 150 løp, og der setter vi på en vifte som heter RS255 isteden. Den har større kapasitet for å trekke mot motstand. Så det er et annet viftehjul, og tåler mer motstand når de i skorstein. Hvis dere kommer borti sånne prosjekter, så ta bare kontakt, så skal vi hjelpe dere å velge hvilke produkter dere skal velge. Men det er greit å vite at det finnes. Så har vi RSV-viftene, og der har vi vifter som er helt oppi over 6000 kubikk på de største, som er trefasevifter. Så vi kan levere vifter til stort sett alt som har temperaturer fra 80 grader og oppover. Har vi løsning for det. Og så er det RSHT-viftene, som vi da husker at det tåler 500 grader konstant, opp til 700 grader over kort tid, og er typisk for store ildsted, kort skorstein og pizzaovner og lignende som det. Og så er det da draftbusteren, som er kun en opptenningsvifte. Og som vi ikke bruker for noe annet enn opptenning. Og hvis det er en kunde som har et konstant problem med trekken, så er ikke draftbusteren en løsning. Da må du over på en vanlig RS-vifte eller en RSV-vifte. Det er viktig å huske. Og absolutt ikke for åpne peiser. Det har den ikke kapasitet til. På styringer så har vi jo den familien her. Vi har EFC16, som er den manuelle trinnløse bryteren. Den kan justeres fra 25 til 100%. Den har innebygget av- og på-knapp, og er helt trinnløs. Så den må man kanskje justere litt for hver gang man bruker den, så må man finne ut hvor det rette punktet er. Så jeg pleier ofte å si fin i grillhytter, ikke så god inne i stua. Og så har vi EV41, som vi da absolutt anbefaler, med temperaturføler, med automatisk stopp, med varsel for sotbrann. Det er et veldig godt produkt. Den leveres ferdig med servicebryter på, og 5 meter kabel med støpsel. Så den kan man i grunnen få satt opp sjøl, dra en sjøutledning fram til en elektriker har mulighet til å komme og få lagt opp et fast punkt, og se at tingene virker. Og da er det jo heller ikke noe kostnad. Det er så enkelt å montere en røyksuger at det kan hvem som helst gjøre som tør å gå på taket. Og hvis man gjør det og drar en skjøteledning, så kan man jo også få sett at man er fornøyd før man har noen kostnader i overhodet. Og allikevel, vi selger jo flest av den styringen i Norge, og allikevel så er det ingen som kommer og leverer tilbake. Så det er vi veldig fornøyd med. Og så har vi EBC10, som er det nyeste styringsproduktet som vi har per i dag. Hvis du har en giljotinpeis, så anbefaler jeg veldig gjerne en EBC10. Den regulerer hastigheten selv ettersom hvor mye trekk det er i skorstein. Den stiller du inn på den trekken du skal ha, og når du har gjort det, så lever den helt sitt eget liv. Den justerer seg når du åpner døra på peisen, så øker vifta hastigheten for å sørge for å ha trekk nok. Og den senker den igjen når du lokker igjen. Så du behøver ikke tenke på at du skal justere den på 20% når den er lokka, 80% når den er åpen, eller sånne ting. Det gjør den helt selv. Det er også den eneste styringa som vi per i dag har, som du kan koble til et KNX-anlegg i en ny bolig.
I tillegg så har vi, må tenke dere at dette her, det kommer jeg ikke til å huske, og dette her blir vanskelig å holde styr på, og hvordan skal jeg da greie å finne ut alle disse produktene? Men det har vi gjort enklere for. Nå skal vi bare se litt på tilbehøret først. De produktene som tilbehør som dere hovedsakelig kommer til å bruke mest, det er flenser for stålpiper. Jeg anbefaler mange ganger å bruke en flens også om det er en elementpipe. For de nye pipehattene, toppavdekningene på elementpiper, de er utformet sånn at de har en ganske høy, tynn kant som stikker opp inn mot pipeløpet. Og for at du ikke skal ha vifta liggende bare på den kanten med vinkelbeina som normalt er standard, så kan det være en mye mer stabil og god løsning å bruke en flens på den. I tillegg til flensene, så har vi da de her avdekningsplatene, som også er fin å legge over mineralullplata for å skjerme den og beskytte den, så ikke fugler spiser opp den. De er veldig flinke til å hente materiale fra den til å bygge rede. Og i tillegg så har du der en hylse som er for å montere den temperaturfølgeren til EV41, som gjør den monteringen også mye lettere. Det er en lav kostnad på den, så den sparer nesten inn bare på monteringen av temperaturfølgeren. På flensene så er det jo da viktig å huske når man skal ha en flens, at man må ha størrelsen for vifta, og da heter flensene FR1, 2, 3, 4, så det er ikke så vanskelig, og i tillegg skal man bare huske å få med dimensjon på skorstein. Det står på listene våre hvilken vifte som passer til hvilke flenser, og så må du bare huske å få med, når du skal bestille, hvilken dimensjon det er på skorstein. For å gjøre dette veldig enkelt for dere, så har vi da laget pakkeløsninger. Vi har pakkeprislister, som vi har skrivet her. Er det en lokka, ildsted, murt eller elementskorstein med ett løp, så er det pakke 1 du skal ha. Og vi ser flere og flere begynner å bestille de her pakkene. Pakkeprislister har vi jo tilgjengelig hele tiden, og hvis det er noen av dere som ikke har, så send en mail eller ring, så skal vi sørge for at dere får nye pakkeprislister og påfylt i butikkene. Men det her er de produktene som, og de pakkene vi selger mest av standard. Den har vi lagd med den trådløse styringen, fordi det er den vi selger mest av. Hvis du har en kunde som vil ha en annen styring, så er det mulig å trekke ut prisen på den og legge til en annen styring. Det er jo enkelt å gjøre i den vanlige prislista vår.